Stavanger, the most beautiful city. Her begynte galskapen på Forus. Inn i midten, det er der bussene kjører. Kun buss. Gustav, er du våken? Hva er dette her? Hva sier man om dette? Og det er hedenskap. Hedenskap fullt ut. Hva er det mer du vil ha greia på, min kjære venn? Så skal du få det her. Jeg har sitten for mye, ikke riktig på alt, men... Oles reportasje er gjort mulig av B&B Transport. Ditt første valg innen transport, B&B Transport. Som selvfølgelig sliter hvis de kommer til Hillevåg, det gjør jo alle. Veivesene og politikerne er jo sinnssyke, som har vist her tidligere i kaffebloggen, og galskapen vil ingen ende ta. Her holder de på å utvide hele faenskapet. Ja, unnskyld ordet, jeg pleier jo ikke å snakke sånn på... Holdt på å si på luft da, nå er ikke dette på luft, så da er det vel lov da. Ja, her er det flere av disse bedehusgreiene, adventskjerken. Der er så mye bedehus i Stavanger at det tar spy av, altså. All den overtroen og alle de pengene og ressursene som blir brukt på å rope halleluja og trykke bibler og bygge kjerker, og ærlig talt, kan dere ikke gjøre noe fornuftigt? Vi leier kjerker nå. Ja, her mener jeg Høvens legat må trå til og gi pris for god arkitektur.
Husk at Haugens legat har gitt pris til gamle Stavanger sparekasse for god arkitektur. Den loven også fortjener Haugens legat, gjør han ikke det da? Det var noe voldsomt bråk du lagde her da, Ole. Men her har dere det. Har dere sett det verre? Altså, hvordan går det an å bli så syk i hovedet som denne arkitekten har vært når han har tegnet det? Og hvordan går det an å bli så gal at du godkjenner en sånn arkitekttegning? Og hvorfor havner noe så forjævlig som dette bygd i Stavanger? Der så det har stått en bære ena, der har huset vårt stått før, så de reiv. Så her har du et kåpemennesk. Eller laken, eller? Det heter en skap. Det er helt utrolig. Et skilt som peker bedehus den vei. Ja, det er jo fordi det er bedre hus her i dag. Ja, men herregud. Kirke også, ser du viser. Ja, kirke også, for faen. Og innskyld språket. Hallo, amigos. Det er jo noen som har ønsket at jeg skal komme med noen råd om hvordan dere lager videoblogger. Jeg har jo allerede nevnt det aller viktigste. Altså, ikke hold telefonen som om at det var et tårn. Hold den som en hamburger. Så får du i hvert fall et bilde som dekker hele skjermen når du ser han på TV-en etterpå. Det er vel kanskje det aller viktigste. Men så har du dette med zoom og panoreringer og beveger frem og... Altså, jeg må si at jeg var 4 år, eller kanskje jeg bare var 3 år, den dagen far min kom med det rådet til meg som filmfotograf. Det er ikke en brannslange du holder i. Du skal ikke bevege det som en brannslange. Du skal ikke slukke en brann. Ikke frem og tilbake. Ikke frem og tilbake. Ikke frem og tilbake. Ikke frem og tilbake.
Altså, du skal ikke slukke noe brann. Du skal rett og slett filme noe. Altså, hold kamera i ro. Her kommer noen råd. Nå sitter vi på bar Balthazar. Jeg tenkte jeg skulle bruke dette til en illustrasjon om hvordan du kan, eller ikke kan, eller ikke bør lage videoer. Ja, ok. Altså, vi sitter på bar Balthazar. Det er det viktigste, ikke sant? Og så er det en fontene her, og så er det en butikk der, og så er det ikke liv i fontenen der, og så kommer det en bil der, og så har de ganske gode priser der, og der er konkurrenten som er stengt, og der nede er, ja, jeg vet ikke helt hva. Og så ser du her i rundkjøringen. Det er sant det. Du skal ikke slukke en brann. Altså, kamera er ikke tuppen av en brannslange, og da brenner ingen plass. Du skal hverken fram eller tilbake. Ikke fram og ikke tilbake. Nei, begynn heller sånn. Ja, riktig god dag. Nå er vi i Karl Johans gate i Merida. Og her skal vi bare fortelle hvordan vi lager en rolig video. Vi panorerer sånn stort sett mot høyre, sånn i klokkeretningen. Og aldri tilbake. Hvis du har begynt å panorere mot høyre, så må du ha panorering mot høyre. Du kan godt stoppe for å vise rundkjøringen, selv om det ikke er fontener, men skal du fortsette videre. Men hold rotasjonsretningen. Aldri gå tilbake igjen. Og her er vi på Balthazar. Men ok, så skjedde det kanskje plutselig en ulykke der da. Og da kan du nykke den tilbake igjen for å få med den. Men du så det var ikke noe ulykke, så det var egentlig litt tullete. De mener, gå aldri fram og tilbake, fram og tilbake. Fram og tilbake, fram og tilbake. Du må rett og slett bestemme deg for hva retning du vil filme i. Du kan selvfølgelig panorere mot venstre også, altså mot klokkeretningen. Men det er ikke normalt. Men velg en retning. Hold deg til den. Gå aldri fram og tilbake. Og det verste jeg må si, bruk aldri zoom. Zoom aldri inn. Nå får jeg ikke engang til å zoome her, så det er jo ganske sprøtt. Men zoom aldri inn og ut mens du filmer. Jeg får ikke stoppt opptaket engang, det er jo helt sykt. What's happening? Jeg får ikke stoppt opptaket mitt. Telefonen min har låst seg. Det er jo krise. Kan ikke filme i all uendelighet her heller. Noe må skje. Ja, der fikk jeg i hvert fall løst opp i det. Jeg bare tenkte jeg skulle vise hvor uinteressant det er med zoom. Så nå zoomer jeg inn på den bilen der. Hadde det ikke vært veldig mye mer fornuftig klippt inn til et bilde av den bilen der, som da er Frotas Albarekers 1 og 3. Og skal jeg zoome ut igjen? Det er sant? Det er vitsen med det. Jeg finner ikke engang knappen til å zoome ut. Nå skal jeg klippe ut, skal du se hvor mye bedre det er. Sånn. I stedet for å bruke tid på å zoome ut. Zoom skal du kun bruke når du ikke tar opp. Aldri når du tar opp. Aldri touch zoomen under opptak. Med mindre det er helt krise. Med mindre det skulle skje noe spesielt. Altså hvis det er noe oppi der, så plutselig skjer, så zoomen. Men det var jo ingenting da. Det viktigste er vel egentlig at du lager videoer.
Send det gjerne til meg til kaffebloggen, så kan jeg ta dem med der. Men det viktigste er, ikke hold kamera som om at det var et tårn. Altså, da er det ikke brukende til noen ting. Enten så ligger de på skjeve på en stor skjerm, eller så blir det bare en smal stripe. Hold hamburgeren. Nei, hold telefonen som om det var den beste hamburgeren i hele verden. Ha en god dag. Lag mange videoer og send det gjerne til meg. Ja, se der, ja. Vi har vært så heldige å få en kanonfotograf Randulf Småfiks til å ta fortekstene for oss. Men det skal være fort gjort. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube, klokken 12. Imagine that.